Velkommen til Trondheim Golfklubb med meg og Roar. Det Roar. Hvem best I golf av Per og Roar? Roar. Jeg har spilt lenger enn Per, så jeg håper jeg blir inne, men jeg får se hva jeg gjør I dag om jeg gjør litt kjørt litt våren. Taktikken din, Per? Jeg slår jævlig hardt. Så får jeg håpe at jeg treffer. Sånn Happy Gilmore som skjedde I den filmen. Lukk øynene og slå. Vi skal ha tre konkurranser. Vi skal først komme nærmest 120 meter. Så en ballrade her som måler hvor langt ballen går og når den lander. Så skal vi ha en konkurranse der du måler rotasjon I hoften eller I golfsvingen. Den som får størst rotasjon på hoften sin, da, den vinner den konkurransen. Og helt til slutt så må du slå lengst. Hvem skal jeg sette pengene på, Per? Gamlingen. Ja, vi får se da det... Jeg sikter best på høla. Her skal jeg bare slå mot et nett. Da sliter jeg litt. Jeg ber på de små høla. Jeg tenker 123 meter. Det skal bli bra. 109,9. 109,9 meter. Det for langt til å være. Så kjente jeg bare for langt. Nei, det for langt. Det for langt. Jeg så meg en meter unna, men det ble litt utom det, ja. Det sinnssykt bra, 118,2. Har du begynt, eller? Ja, du har ikke begynt, altså. Nei, det ble for svagt. Det skjedde det, ble for svagt. Jeg bor til å ha feil, vet du. Faen. Hvis du slår sammen de to, da, så kanskje at det blir... Ja, nå kommer den her, så nå har jeg den. Det var mer... Det bedre. Oi, men... 92,5. Det jo feil kulle. En hull, vet du. Ja. En null, en hull. Jeg blir til å slå på sammen, ikke? Nei, det full bom. Jeg venter noen sekunder før vi får resultatet. 77 nå, det var faktisk veldig bra. Det Litt sti, ass. Ja. 75. 2 nanometer etter den. Det vi ser på her jo hvor mange newtonmeter du klarer å få I rotasjonskraft. Så vi så her da at den Roar, han hadde 75 newtonmeter I rotasjon I hoftebevegelsen. Mens Per han hadde 77 newtonmeter. Det vil si at Per var så vidt bedre enn en Roar her. Greit. Det var 1-1. Ja, men Roar, du kom her, ass. Så der. Det blir ikke langt. Litt langt nok, nei. Det skjer vi, ja. Ja, det var jævnt, da. Det var jævlig jævnt, da. Vær fortjent. Takk for at vi fikk komme. Det var trivelig. Det artig å se. Kommentar, Per? Nei, tapp 2-1. For noen roer, så det greit. Litt bitter. Per bedre I fotball enn I golf? Det han, heldigvis. Men han har jo spilt lite enn Per. Og, han litt som en Steffen, et balltalent. Han trenger ikke å trene mye for å bli god. Så jeg regner med at om ikke mange år, så han går for mye av golfbanen. Og Roar kan bli golfpensjonist, eller skal vi ha han litt I fotballen til? I fotballen skal han Roar hele livet, men det blir vel litt mer golf etter hvert, tror jeg, når han en dag legger skoene på hylla. Det gikk veldig hardt ut av peggene, så dere skal få med dere et års forbruk av peggene fra Swing Catalyst. En dags. Gratulerer. Takk. Gratulerer.